FM Rock Stereo. With less talk and more rock. Air FM, the best rock station. Velkommen til meg, jeg er bare rett her på FM 107,7 RFM. Det vil si, det er ikke det vi skal gjøre i dag. Vi skal gjøre noe helt annerledes. Vi har nemlig RFM TV, og det er det vi skal, det skal dreie seg om i dag. Vi har nå plassert oss i hjertet av det som vi kaller for RFM. Her sitter vi i studioene, og som dere forstår, dette er miksepulten. Og her har vi alt det vi trenger rundt oss for å gjøre en direkte sending på radio. Programmet i dag, det skal dreie seg om RFM. Og vi skal vise en god del videoer som for eksempel Human League, U2, Erasure og litt forskjellig. Før vi gjør det, så har vi lyst til å vise dere en del av de finessene som er her på RFM. Dere har sikkert hørt disse små, kjekke musikkkuttene som vi hadde innledningsvis. Og vi vil her prøve å vise dere hvordan disse kommer. Det er egentlig veldig enkelt. Vi har disse knappene her, som vi bare tar opp. Så enkelt kan det gjøres. Og for dere som sitter hjemme, lurer gjerne på hvordan kan den ligge her på en spake. Da kan vi jo se bort på kassettspillene her, hvor disse ligger klar. For vi setter de faktisk bare oppi kassettspilleren her. Sånn. Så er disse klar for sending. Og disse spakene våre, de er elektronikkstyrte, slik at da her er start i begynnelsen på de. Vi skal også ta dere med på en rundtur i RFM sine lokaler. Men før vi gjør noe som helst annet, så foreslår jeg at vi ser på en video. U2, where the streets have no name. U2 Bullet the Blue Sky from the latest release, the Joshua Tree. The band's going to be doing a video shoot in downtown Los Angeles. Birmingham. We would have to go on what's called attack alert to get this problem solved. We're not going to do that. You're drawing people in here from Orange County and all over the goddamn place. We're shutting the location down. There is no vote. It happens now. I think we're being shut down. Angeles turned into a concert stage today. The band known as U2 filmed their upcoming video on a rooftop here. Thousands of fans turned out to watch, and in return they got an impromptu concert. That is, until police pulled the plug. Mens dere har sittet på U2, så har vi flyttet oss inn i platearkivet, plateavdelingen her på RFM, og vi står med den som er ansvarlig, Paul Bryanstedt. Paul, hvordan setter vi opp en playlist? En playlist den setter vi opp på grunnlag av tre forskjellige kategorier innen musikk. Vi har delt inn i A, B, C, der A det er helt høyaktuelle, nye plater som gjerne ligger på listene. B, da går vi gjerne tilbake et år, plukker med det som har vært populært det siste året. Mens C-grupperingen, det er det vi står foran her, det som er bak oss. Ja, det er de gamle, gode. De gamle, gode. Vi har også, altså, det er jo et veldig arbeid. Hvordan holder du deg ajour med dette her? Det er å lese tidsskrifter og fagblader og snakke med plateselskapene daglig, gjerne. Og ta en del intervjuer med forskjellige grupper. Koster det RFM noe av disse platene?
Platene får vi nå tilsendt fra platelskapene, men samtidig har vi jo kontakter med forskjellige plateforretninger i distriktet. Siden vi snakker om musikk, da er det jo ikke noe som er mer naturlig enn gjerne Human League, Love is All That Matters. Sånn utdater det seg altså her i resepsjonen på RFM. Her tar vi imot telefoner, det gjelder da konkurranser, meldinger og lignende. Og siden vi er inne på dette med konkurranser, vi hadde tenkt å ha et navn på dette programmet. Og hvis du er interessert i å være med på konkurransen der det gjelder å finne dette navnet til oss, så foreslår jeg at du skriver til RFM, postboks 1565, Kjelvene, 4004 Stavanger. Dette vil du se på skjermen om et lite øyeblikk. Det du kan vinne, det er en sånn ting som henger på veggen her. Team Lillehammer, altså en OL sweatshirt, og like så i tillegg til den en T-skjorte med akkurat det samme motivet på. Så skriv inn til oss, og da skriver du til RFM, postboks 1565, Kjelvene 4004 Stavanger, og du merker også konvolutten med konkurranse, navn til programmet. Foruten telefoner, angående konkurranser og ellers, så kommer det en god del meldinger inn her på RFM. Og disse vil folk svært gjerne ha ut på direkten med en gang. Og det vi gjør da, det er at vi snur oss til denne maskinen som vi har her, som er en helt vanlig kommandore. Hvor vi da skriver beskjeden inn, og vi har en TV som står inne i studio, der denne beskjeden kommer på, slik at vi lett kan lese denne for kundene våre. Så hvis du er med formann i en forening eller et lag, nøl ikke med ringen til oss her på 56 1090, da tenker vi radio selvfølgelig. Vi skal ha mer video, Crackers International, det heter den siste singelen til Erasure, Stopp. Erasure og Stopp, det helt siste fra den kanten. Vi ser her en del av staben i RFM i et programplanleggingsmøte. Disse møtene pleier vi vanligvis å begynne dagen med. Og her ser vi Torbjørn Lea, som er den som er sjef for programmet, som går mellom 14:30 og 15:00. Ved siden av han, Bjørnar Berg, vår ansvarlige redaktør, han deltar også på disse møtene. Hun som styrer nyhetene, hun kjenner dere sikkert til, Hege Robberstad, hun er også et fast innslag på disse møtene, og hun kommer da med sine synspunkter på en del ting. Sjefen for det hele, han heter Bjørn Egeland, det er altså vår programsjef, og disse møtene, der går han jo gjennom positive og negative ting dagen før, og ellers den videre programplanleggingen, både for dagen og litt langsiktig. Fra redaksjonen over til Orchestral Manoeuvres in the Dark, So in Love. Nå befinner vi oss i loggrommet på RFM, noe som vi gjerne kaller for hjernen. Siden studio var hjertet, så vil dette naturlig være hjernen. Da foregår en god del redigering her inne, pluss at vi er pålagt av departementet å ta opp alle programmer som går på 107,7 MHz. Dette skal vi komme tilbake til. Før det så skal vi se på Dragnet, som ligger klar her. Som jeg nevnte innledningsvis, før Dragnet med Art of Noise, så skulle vi fortelle litt om dette loggrommet der vi er pålagt av departementet til å ta opp alle programmer
på 107,7 for å bevare dette da i 3 måneder. Det gjør vi her inne i dette lille rommet. Det er det minste rommet vi har, men kanskje det viktigste på grunn av akkurat det. For unn det så har vi også noen små redigeringsmuligheter her av intervjuer som måtte komme i løpet av direkte sending. Så dere ser at det ikke er stor plassen rundt meg akkurat her, men fra neste uke av så har vi flyttet lokalitetene til Symex-studio, der vi skal ta opp det neste TV-programmet. Det er altså neste uke. Da lover vi dere også en god del mer musikk. Det er egentlig det skal dreie seg om. I dag har vi presentert RFM, så har vi gjort det. Men for altså fra neste uke av, internasjonal, nasjonal og forhåpentligvis noe lokal musikk her på Lokal TV, RMS. Vi sier takk for oss, altså med Promises, No Promises og Ice House. Stereo. With less talk and more rock. Air FM, the best rock station ever.